Ja, vi fikk en god kuldeperiode. Det var en helt spesiell vinter i år. 4 kuldeperioder, og selve kulden var noe, men det ble noe langdrygt. Når snøven kom den 19. oktober, og så for han igjen, men så lagt den til å legge på vinterdekker, vet du, og så ned Holska. Det var vel i 3 perioder da. Ja, det var altså forferdelig. Ja, det er selv den, og det er overalt. Og gikk det litt sånn selvfølgelig, men dette holskevesenet, det er nok ordentlig svineri. Nei, jeg kan ikke være mer enig. Og så mye telle. Ja, ja, ja. Ja. Og det er der som ikke har fått igjen vattnet, det er ute i Markenhag, har jeg sett. Og såpass? Ute i Kongsvik, han hadde fått tatt vattnet 3 kvarter før jeg kom da. Andre pinsdag. Nei, det var ikke noe kjekt å være bonde. Nei, men en annen ting er at det ligger gjerne litt grunt og litt for lite isolert. Når det blir frem i kanskje 1,5 meter telle, så er ikke det alle stående at det ligger så djupt. Har vattnet frosset med deg i vinter? Nei, jeg hadde varmekabler på bekken fulle. Så det var litt is på, men bekken var helt fulle, og det er jeg glad for. Nå bruker ikke jeg all verden hverken med vatten eller strand. Og jeg hadde brukt bare 3 parten med strand, for eksempel, så jeg på rekningen der som kom nå. Bare 3 parten der som jeg brukte i fjor. Så nei, jeg bruker lite strand og lite vatten. Men jeg har gått vatten, jeg har 3 oppgaver inn i en bekk. Og det jeg ikke bruker, det renner rør ute på en elve utenfor da. Ja, ja, ja. Ja da, ja da. Ja, du.